vi fra natta, da. Nå kjører vi nå. Jeg har bestemt at, at jeg skal skaffe meg en pitbull. Ja, det er veldig lurt. Det lukter ikke litt rart av det potetgullet her. Det er litt synd at det ikke var noe ordentlig juletre, da, men... Oi! Det blir fint, da. Ja, i dag begynner Terje som har snakket om. Hva med rett og slett Terje? Er det tjukke Terje, eller? Du kan kalle meg Pitbull Terje. For jeg er Pitbull! Skjønner du det? Svarte ass! Sjuk er det mulig å bli, ja! Herre ta, ass! Prøv å hjelpe, kjæringa!